jo på lokalt utsiktspunkt. Ser nedover i bygda, midt i august. Klar himmel når jeg rester nedantil. Men nå begynner det selvfølgelig å regne. Men ja. Det er nok. Ja, kan det vare litt. Jeg får se. Det er sånn det er. Uansett ikke mye regn som kommer, så det går nok bra. Ok, så da så tenker jeg å fortelle at jeg har fått med en ny klokke. Det er ikke noe spesielt med det. Det er for så vidt bare en oppgradering av den jeg hadde fra før av. Den røde, det er en Garmin Instinct 1, eller bare Instinct. Og så er det Garmin Instinct 3 Solar. Den siste her da. Og så det var ikke noe gærent med en Instinct 1 egentlig. Altså, den virker. Men grunnen til at jeg investerte i den nye da, var rett og slett det at den kommuniserer med, eller jeg kan bruke den da, for å overføre data ifra hundetrekkeren, Garmin hundetrekkeren, over i WeHunt-appen. Det kunne ikke jeg med denne her, for den hadde ikke den teknologien innebygd. Jeg mener, uten at jeg er 100% sikker på det, at jeg kunne det i starten. Jeg kjøpte den eineren i 19, nå er jeg 26 da. Så kommer noe sånne hjortelusfluer allerede, ja. Så, ja. Uansett da, så har jeg nå hatt den i cirka 7 år nå. Og det, ja, da kjøpte jeg liksom denne her, og så har jeg nå muligheten til å få inn Garmin-trekkeren min i WeHunt-appen. Tillegg så er det solar dette her, så hvis at den lader seg opp med litt sollys, så at den, spesielt på en dag som i dag, der jeg bruker den for å trekke aktiviteten. Nå har jeg gått en tur, 1,5 time, nei, snart 2 timer, men jeg har sittet her i beite. Gått snart, eller 3,74 kilometer. Skal vi se. Jeg har ryddet litt vei da, så det har liksom tatt litt tid. Høgde her er 343, jeg har hatt en stigning på 273, og ja, gått ned over bakke 250 meter. Jeg vet ikke om jeg kan stole 100% på det, men det er nok så riktig. Og så, ja, nå er klokka 13:41. Det stemmer nok, jeg begynte sånn cirka 10:30. Det er 10:30. Kompass. Nei, kompasset er kart. Der er kompasset. Så det er jo sånn, det er jo en utgangspunkt, ja, og da var jeg ja, tilbake igjen. Det jeg viser her nå, det er da, hvis jeg holder fingeren der, så skal jeg nå ta pulsen min. Øverste tidtaker, så er det distanse, og så er det gjennomsnittlig hastighet da, 2,5 km i timen. Det er litt lov på at jeg har drevet rydda veger, det var en del sånn. Uansett, den var litt større, den her. Det er på grunn av at det finnes i 2 varianter, en større og en mindre, men jeg valgte den store på grunn av at jeg da tenkte da ble det kanskje litt bedre, større mulighet for å få mest mulig sol da, på den. Ellers så er det jo ikke så kjempepraktisk med stor klokke, men ja, det er noe det. Jeg vet ikke om tallet kanskje blir noe større, eller displayet blir litt muligens større. Men uansett så var det på grunn av solbiten da, at jeg valgte en større utgave. Så er ikke jaktsesongen i gang ennå, så jeg har ikke fått testet det ut mot hundepeileren enda, så jeg tør ikke si akkurat hvordan det virker, men jeg vet at andefeilen virker, så da bør jeg klare å få det til. Jeg valgte en røde i sin tid, for det var liksom sånn jaktfarge, som mer eller mindre. Endte med å bruke den hver dag likevel da. Så derfor så valgte jeg nå en litt mer diskret, selv om det er vanskelig å kalle en så stor klokke for diskret da. Men det var den klokka jeg bruker absolutt
mest, unntagen kanskje hvis du skal i litt mer seriøse ærender, liksom bryllup, begravelser og det slags. Da bruker jeg mer standardklokke da. Men det her bruker jeg også for å logge aktivitetene mine og litt sånne ting, og holde meg i form da. Som det kan vel diskuteres så flink på akkurat det. Uansett så er den koblet opp mot appen Garmin app, som jeg da kan sjekke hvordan søvnen mine, hvordan om jeg oppfyller spesielle mål, antall skritt om dagen, antall høydemeter eller troppetrinn da, som det blir målt i, og så videre og så videre. Og så følger jeg med på pulsen, for mitt inntrykk er at pulsen er veldig sånn god indikator på hvor god form du er. Har jeg lav hvilepuls, ned mot 40 for eksempel, da vet jeg at da er jeg i ganske god form. Stiger hvilepulsen over 50, så vet jeg at da er jeg i dårlig form. Så det er liksom mitt mål på hvordan dagsform og alt mulig sånt kan være, for eksempel. Så det er faktisk jeg bruker den selv da. Og så er det slik at Instinct er jo på en måte den billigste klokka som kan brukes til sånn friluftsliv, jakt og fiske. Og jeg ser ikke at jeg får noe sånn kjempemye mer ut av å gå opp til en Fenix eller den slags. Den ser finere ut, altså estetisk bedre, så at hvis vi bruker klokka til daglig, så kan det selvfølgelig være et alternativ da. Men sånn funksjonsmessig så føler jeg at jeg har det jeg trenger her. Du får fancy farger og litt noe på Fenix. Det får du for så vidt på en sånn AMOLED-versjon av Instinct også. Men det som jeg var ute etter var liksom, hvis jeg skal på langtur da, kanskje gå i 14 dager eller sånt noe, så er det liksom greit å kunne ha en klokke som kanskje ikke trenger å lade opp. Så det var en av hovedmotivasjonene mine, mens på den her, så den har i hvert fall batteriet, vi har selvfølgelig blitt dårligere med tida, nå har jeg hatt den i 7 år som sagt. Tenker at siste året så har jeg kanskje ladet den hver 10. dag eller noe sånt noe. Kanskje litt ofte, hvis jeg måler aktivitet da, så må jeg lade den etter aktiviteten, for da har jeg vanligvis bruket opp batteri på klokka, og hvis det er en lang aktivitet, så hender det at det bruker så klokka er tom for strøm faktisk. Så hvis jeg er på for eksempel en overnattingstur, så må jeg ofte lade opp klokka på natta for å ha den klar for å måle dagen etter da. Så nå har jeg hatt litt strekk i muskel, så jeg har ikke fått testet den her på overnattingstur i sommer. Jeg har ikke hatt den i hele sommer heller, jeg har kjøpt den nå i juli. Men uansett så har jeg ikke fått testet den på sånn ordentlig langtur enda. Så jeg tør ikke akkurat si hvordan det virker. Men jeg håper at den er noe bedre i hvert fall da. Så det er i hvert fall en av grunnene til at jeg valgte den. Så for deg som kanskje har en Instinct 1 og vurderer å kanskje kjøpe en Instinct 3, så dette er mine tanker rundt det. Så er mine behov kanskje spesifikke. Men det er noe du har kanskje andre behov og andre begrunnelser, men i alle fall så ser jeg på dette her som et greit og robust valg. En ting som jeg kan si da, at dette her er jo plastikkglass, altså der, men det ligger nede i en kant der, så den er beskyttet, og det samme gjelder på denne her også, og den har en ripe på den, på 7 år. Og det finnes sikkert sånn der, jeg kan sikkert kjøpe noen sånne der beskyttelsesgreier for å ha på hvis den er engstelig for det. Men sånn generelt da, så føler jeg at det er ikke sånn kjempeproblem med det. Så ja, det er kanskje på en sånn større skjerm så det er kanskje mer sannsynlig at det blir riper, jeg vet ikke. Men så kan det hende at det er sånn beskyttelsesfilm og vi kødder til litt i forhold til solopplading, jeg har ikke peiling. Så det er ting som man kanskje bør sjekke ut da, hvis den er engstelig for det. Så ja, som sagt, det var mine tanker rundt valget av Instinct 3. Så hvis du er
gjengen og samme vane tenker på det samme, så kanskje dette kan være til hjelp. I hvert fall så føler jeg selv at det er et helt greit valg i forhold til valg av en sånn aktivitetsklokke, da, for å kalle det det. Det var en ting som jeg glemte å si om instinkten. Og det er at hvis du har den helt utpå her, som er lett for å være, for å si det sånn, så er det veldig lett at du kommer bort til knappene hvis du beveger hånda. Han skal egentlig... Nå klarer du å feste den her. Han skal egentlig sitte her oppe. Men der er det litt større plass enn her nede. Så det er lett for å dette ned dit, selv om du setter den her. Så det gjør at knappene her da, blir litt sånn vanskelig. Og så må du ha den litt, i hvert fall i jakt da, så må du ha den litt løs, slik at du kan gjøre sånn, slik at du kan gå med den i forhold til... Oi, da kommer jeg bort en knapp. Slik at du kan gå med en, for eksempel hvis du skal inn på en los eller noe sånt noe da. Så det er viktig å få den høyt nok opp her da, slik at den sitter. Ellers så detter den fort ned. Jeg ser jo på utfargen min her, hvor den plager å sitte. Så det er lett for at den havner der da. Og så kan du, det tror jeg gjelder på alle Garmin-klokker egentlig, koble opp forskjellige ting da, som pulsmåler. Det er pulsmåler på klokka, men den er kanskje ikke høyt nøyaktig. Og så kan du ha en sånn, ja, du har kanskje en pulsmåler rundt brystet. Den er langt mer nøyaktig. Og temperaturmåler for eksempel, for å nevne noe. Så pluss da selvfølgelig Garmin håndholdt evigheter, for eksempel liksom hundepeiler som jeg bruker. Så ja, mange muligheter. Ja, en ting til. Og det er reima. Reima er i sånn silikongreises. Forholdsvis sterkt, men den vil bli slitt ut. Så min erfaring er at du må regne å kjøpe en ny reim hvert 3. år eller noe sånt. Og så finnes det alternativer der som du kan bruke. Så ja, der kan du jo skifte ut reima rett og slett da, med noe annet. Lær, stål, titan, NATO-strapp, borrelås og så videre. Masse muligheter. Så det er jo en mulighet for oss å få akkurat det som passer deg, rett og slett. Så det er jo en... Ja, jeg har flere reimer hjemme, men jeg har bare beholdt den reima jeg har nå. Jepp, så det var det aller siste vil jeg si. Og som jeg ser, det var litt bra vær igjen. Så den regnbyga gikk fort over. Nå er jeg snart ned i bygda igjen. Følger en traktorvei. Ok, god tur da.